Nu ska jag visa för er att köra lite en min här. Först så är det den mest faktiskt. Det er ikke min, men det er vann min sin. Så har vi denne traktoren. Den er min. Oi, den var våt. Der. Så har vi disse to. Takk for at dere så på. Please subscribe. Vær så snill å abonner. Det blir jeg veldig glad for. Kommer flere videoer i dette albumet. Ha det!